Hei, jeg er Tiril, eller trollmor, som de kaller meg. Hurra for deg som fyller ditt år. Det å ha 11 småtroll, det krever en del logistikk. Ja, og så må du ikke glemme. Pappa i telefonen. Nei, ikke din pappa. Han bor i Afrika. Det blir en del papirarbeid. Og barna bidrar jo på sin måte. Men så er det det å få dem i seng. Ai, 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 boff, boff.